Hei, jeg heter Kine og kategorisjef ved VAS hos Flisekompaniet. Kame har baderomsmøbler av god kvalitet og funksjonelt design til i hver lommebok, og du får masse for pengene. Løsningene er basert på mix og match, sånn at du finner de kombinasjonene du måtte ønske til ditt bad. I alle de ulike seriene så finner du standardstørrelser i tillegg til smalere varianter som passer til mindre bad. Det er flere ulike farger og overflater, god oppbevaringsplass og et stort utvalg av servanter som er både heldekkende og toppmonterte på benkeplater. Benkeplatene kommer i ulike trestrukturer, eller du kan velge blanddekton, marmor og høytrykkslaminat. Alle møbelseriene kan suppleres med speil, speilskap og belysning etter ønske. Kame har et omfattende utvalg av speil og speilskap, både med og uten LED-belysning. Både speilskapene og møblene har damping, og speilskapene er også utstyrt med stikkontakt og bryter. Kame har praktisk innredningsløsning til organisering, blant annet antisklimatte, skuffinndelere, bokser og skittentøyskurv som kan monteres i høyskap. Du får også åpne hylleløsninger som gir praktisk og dekorativ oppbevaring. Du kan velge håndtak til de ulike seriene for å få riktig uttrykk, og ekstra belysning setter prikken over i-en på møblet ditt. Vil du ha smarte baderomsløsninger til en god pris? Sjekk ut Kame på flisekompaniet.no.